Nå skal vi finne marginalfordelinga for x og y, og bruke dem til å regne ut forventning og varians for x og y. Og marginalfordeling, det er rett og slett, i stedet for at vi har en tabell for både x og y her, så lager vi en egen tabell for x og en egen tabell for y. La oss starte med x. Så da har vi x på den ene raden, og p av den stokastiske variabelen tar den verdien på den andre raden. Og ja, antall forskjellige verdier den stokastiske variabelen kan ta, det er jo 0, 1, 2 og 3, fordi vi kan jo få maksimalt 3 globoid, og minimalt ingen. Så vi får 0, 1, 2 og 3. Sånn. Og da kan vi jo igjen bruke det vi fant i B-oppgaven for å fylle ut den tabellen her. Så hva er sannsynligheten for at vi får nøyaktig ingen globoid? Det blir jo da antall forskjellige trekninger som ikke hadde noen globoid, delt på antall mulige utvalg vi kunne ta. Så her har vi globoid, her har vi har. Her har vi ingen, her har vi ingen, og her har vi ingen. Så de tre nederste, da summerer vi bare opp dem. 4 pluss 4 er 8, pluss 12 er 20. Så det er 20 av 84 som ikke har noen globoid. Og så gjør vi det samme for 1. Så det er den, den og den. Så 18 pluss 3 er 21, pluss 24 er 45. Så jeg får 45 84 deler. Og så gjør vi det samme for 2. Det blir de to som er neste øverst her. 12 pluss 6, det er 18. Så her får vi 18 84 deler. Og så til slutt, 3 globoid, der finnes det kun 1. Et mulig utvalg som gir oss 3 globoid, så det blir 1 av 84. Så der har vi regnet ut marginalfordelingen for x. La oss bare kutte ut litt av det der, og så lager vi en tilsvarende for y. For y, vi tar 0, 1, 2 og 3, og ned her får vi sannsynligheten for det. Lager en tabell. Sånn. Og så gjør vi det samme i den tabellen som vi gjorde i forrige. Så hvor mange utvalg er det som ikke har noen valiumpiller? Så ingen valium. Der har vi 1. Så vi har 1 pluss 6 pluss 3. Det er 7 pluss 3 som er 10. Og i resten har vi valium, så her blir det 10 av 84. Og merk at vi kunne selvfølgelig ha forkortet en del av de her variablene, en del av de her brøkene, men vi unngår å gjøre det fordi vi skal regne ut forventning og varians etterpå, og da er det jo greit at når vi driver med brøkregning, så har vi allerede fellesnevner. Så, i hvor mange av utvalgene får vi nøyaktig 1 valium? Her har vi 1, den er 12, og her har vi 1, den er 24, så da er vi oppe i 36, og her har vi 1, som også er 4, så da er vi oppe i 40. Så her har vi 40 av 84. Og neste, antall utvalg som har 2 valium. Det blir den som er på 18, og den som er på 12. Det er til sammen 30. 30 av 84. Og til slutt, 3 valium. Det er kun 1 utvalg. Det er 4 av 84. Og med 1 utvalg som venter i hvert fall en linje på denne tabellen vår. Så da har vi funnet marginalfordelingen for x og y. Og bare i tilfelle regningen av forventning og varians tar veldig lang tid, så tror jeg vi tar og kutter videoen her, sånn at det ikke blir alt for langt.